Klart! Siden er bestemt. Bra sett. Trekk, hold og rundt. Kjør. Opp, trekk, hold. Rundt, rundt, rundt. Hei. Du gjør det dobbelt. Hvor flink var du? Hva tenkte du etter du trakk? Bare rundt? Skal du synge igjen? Nei, hva har du snakket med? Fullfør setten nå! Skyt blinket! Åh, der ja! Nå begynner vi å snakke dobbeltvist! Nå skal Stine gjøre 360 kupi. Vri, arabesk og perfekt dobbeltvist. Kjør på! Kom igjen nå! Nei, vær stille! Kom igjen! Opp, trekk, hold! Der ja! Kjempebra! Oi, Bella! Var det gøy, Stine? Ja. Hva så dumme da? Et forsøk!
Nei, han har en prosjektil. Sånn er. Ja, ja. Lasse har det første. Det står i reglene, så står det her borte på veggen. En forsøk av du... Nei, men da er det likt. Da er det likt, da er det enten ekstra noen ganger, eller så er det uavgjort. Nei, det var hun som gjorde det egentlig, men... Kom igjen da. Heller det. Ja! Og der har vi vinneren. Nei, 3 poeng, spesseseier. Madonna. Moskis! Åh, fin. Hallo, det der var tull. Var du der? Åh! Og muskus. Until the break of dawn, 'cause nobody really cares about the day that you were.